Ja, det var pausen, og nå er Vemund Ekkel her med lokale helter. Ja, velkommen. Det er blitt fredag, og lokale helter er her på sin nye sendetid, som altså blitt fredag klokka 8. Det har ikke skjedd så voldsomt mye i byen de siste tida nå, rett over nyåret, men det er ting på gang, det er det. I kveld så tar vi derfor å vie oss litt til en VB-mix som vi har fått i studio, og snakke litt om to konserter som kommer neste uke. Jeg kan forresten nevne at det er konsert nå på Øyahuset, masse forskjellige band, og vi har faktisk en sang med et av de også. Vi skal gi vekk noen billetter til to konserter i neste uke, som sagt, så følg med videre. Først ut er Bungalow B etter utallige oppfordringer. Her sender vi noen videoer først altså, og Bungalow B med egenprosert, lokalprodusert video. Det vil vi se gjerne mer til. Vær så god. Thank you.
Vi vender jo til stadig tilbake til Folketeateret. Denne gangen ikke med et lokalt band. Det dreier seg om Kristiansandsgutter som heter Munch. De er dessverre oppløst nå, men ble rimelig berømte og fikk gitt en del mens de holdt på. De ble faktisk berømte langt utenfor Norges grenser. De spiller litt spesiell musikk og er vel kanskje litt spesielle, og lyssetninga deres er spesielle òg. Kritikere av RTV, dette her har bandet skrøyta enormt av oss for.
Og mens vi er i gang, så tar vi en uten bys til fra Folketeatret, Life But How To Live It, Oslo. Livet er fra Oslo, som sagt. Du synes at Munch eller Leif var interessant, så stikk ned på hjertesiden og se om vi ikke har noe av det bandet fikk gitt ut der. Leif eksisterer forresten fortsatt og gir forhåpentligvis ut noe nytt snart. Nå på tilbud heter et av bandene som spiller på Øyahuset i kveld. For de som ikke er der, men som er her, nå på tilbud, de er også fra Folketeatret. Jag gör detta. Jag behöver gå tur i sig.
pappa liker punkmusikk, og håret hans er veldig stiv. Pappa liker punkmusikk, og håret hans er veldig stiv. Så har jeg store føtter, så større av min lønn. Du koser med meg hver kveld. Du sier jeg er sød og grei. Jeg selger inn en jævla tjei. Store søster er min venn. Du koser med meg hver eneste kveld. Store søster er min venn. Du koser med meg hver eneste kveld. Kjører lukter bil, og bil har den er så fin. Han sier at det er noe dritt, og kjører lømmel at det er sitt. Fra konsertet som er i dag til konsertet som kommer i neste uke. For å gire dere litt opp før disse konsertene, så skal vi la bandet som spiller i dobbeltkonserten på Checkpoint Charlie torsdag presentere seg selv igjen på RTV. De har vært her før, de kommer nok sikkert tilbake igjen. Vi bruker noe av det gamle vi har hatt, klipper det sammen på nytt og prøver å få dere til å gå på konsert. Checkpoint Charlie torsdag. Jeg har 6 billetter i den konserten. Kommer litt senere. Første band ut med sin presentasjon blir altså, jeg skal vente litt med å si hvem det er, dere finner det ut, og burde være kjente. If I had to stay away.
Ann Finsen. Og du spiller? Spiller gitar. Det er Oddi på vokal. Det er Jonny på bass. Arvid på tromme. Dere har altså vært i studio og spilt en demokassett. Har ikke kommet lenger enn det ennå? Nei, vi har ikke kommet. Det er det vi har å by på foreløpig. Hvor gjorde dere dette? Det gjorde vi i august. August, ja. Ja, akkurat. California über alles. Hvor lenge har dere holdt på? Jeg har holdt på et års tid. Og ellers før så har vi spilt litt sånn her og der sammen. Ja. Dere har jo fått plateselskap i ryggen. Det er jo ikke så lett for lokale band. Og hvordan har det gått til? Ja, det var... Jeg var på Kvadrat, og så fant jeg en sånn lapp med noe sånt. Undersøkelse om en som hadde tenkt å starte plateselskapet. Så skulle du krysse på diverse, så la jeg med demoen tilfeldigvis da. Og så gikk det et par dager vel, så fikk vi en telefon da, og så... Siden så har vi bare kommet mer og mer i kontakt med han da. Har dere kontrakt? Det har vi ikke, nei. Har ikke det. Han har jo ikke kommet i gang sikkert med dette plateselskapet enda da, så... Det er, kan vi si, Jan Våland Johansen har kommet i kontakt med, så... Skal starte plateselskapet. Han har gitt oss tillit og har lyst til å prøve å begynne med oss da. Det er jo kjempefint. Men dere føler det som interessant å være første band på en helt ny label, sånn som det? Ja, klart det. Det er kjempeinspirasjon. Det er jo et fullt ansvar også, liksom. Til tillegg til at det er en veldig inspirasjon, liksom, for... Det har jo sine økonomiske sider, og... Jeg håper jo at jeg kommer til å sende litt, da, for å si det sånn. Vi har tro på det selv, da. Det er viktig at vi har. Det er jo spørsmålet liksom, hvordan publikum vil ta det. Vi liker det jo veldig godt selv. Fornøyde med det vi gjør selv, så er det spørsmålet om det vil selge eller ikke. Og det vil jo vise seg til en viss grad når vi kommer oss ut og får spill for folk, da. Har du fått noen respons på denne demoen? Ja, vi har vel vært litt sløve med han. Vi har ikke vært så flinke til å sende han ut selv, men når han Jan kom da, så har han vært veldig til å springe rundt og vise ham til folk. Og... Men det er stund siden... Vi har helst spilt han for kamerater og sånt. Ja, det er stund siden vi spilte den, så vi har liksom kommet oss videre, liksom. Lært mye av det oppholdet i studio, og hva vi må gjøre for at det skal bli bedre. Og... Det er en del ting som mangler på demoen da, så... Så ikke mangler i musikken vår nå, da. Hva tid er det dere går i studio med tanke på plateutgivelsen? Ja. Det blir, vet ikke, et par-tre måneder til. Ja. Når vi føler oss klar, liksom, det er viktig. Vi har ikke noe, egentlig noe deadline, sånn sett. Vi må bare gjøre oss klar, men vi er jo annige til, og vi har jo lyst til å komme i gang fortest mulig. Material og sånt, har dere det klar, de sangene dere vil ha med? Ja. Nei, vi har vel ikke nok låter enda. Vi har nok låter til en LP da, men vi vil jo ha litt mer om vi kan velge med utlå, liksom. Ja. Bare prøve å være produktiv frem gjennom å lage med meg da. Det har i hvert fall gitt blod på tannet der, når vi kom i kontakt med han. Det har i hvert fall ført til at vi har blitt litt mer produktiv og jobbet mye mer målrettet, for å si det sånn. Har det blitt en ganske mange nye sanger i det siste dag, i og med dette her da? Ja, dere har hatt en lang periode hvor dere bare har øvd nå, har jeg fått inntrykk av. Med nye sanger. Jeg kan si, vi har hatt en periode der han er her og vært i militæret og ute på seilskuter og greier, så klarte vi å få han til å dimme da, til slutt. Så. Kan vi sende ut en ny oppfordring? Nekt militæret. I sånn lov. Ja, lå dere nede da, så lenge han var vekket? Men han var hjemme litt sånn. Litt for oss selv også, og prøvde å lage ting, og, men det er jo litt amputert da, når mangler en mann. Det var en skikkelig dårlig periode, for å si det sånn, altså. Men det var jo ikke mer enn et par-tre måneder. Det var en matlerleir, altså. Hva, dere har vært den samme besetningen hele veien? Ja, stort sett. Vi begynte litt annerledes. Vi begynte med en annen sanger. Så fikk vi en Oddi da, så... Ja, og stort sett vår også da. Bare helt inn i spebegynnelsen, det var litt annerledes.
Det var altså torsdagens oppvarming. Men nå til hovedgjestene. Det er vel de dere venter på. Vi trenger ikke presentere dem, men her er de igjen. De kaller meg Mobby. Spiller gitar. Det er ingenting. Jeg heter Kjartan, synger og spiller motspill. Jeg heter Bård, spiller gitar. Det er Svenny. Jeg spiller trommer. Og dere tror jeg han spiller bass. Han liker med det, da. Ja, det er det. Dere kan ikke spille noen ting. Nei, vi er ikke så gode at det er noen ting. Allikevel har dere klart å selge 1000 eksemplarer av LP-en. Det er ikke det verste. Det er jævlig rak og ukritiske folket. Og nå har alltid tatt en CD og hevet på 5 nye låter og slengt den også ut. Ja. Dere er ikke smålegge. Tror dere virkelig at folk er så ukritiske at de vil kjøpe CD i år? Har vi selvt mye mer CD enn vi har selvt LP her, så virker det så de liker det der. Har du selvt mer enn 1000 CD'er? Å, ja. Nå tror jeg ikke dette om. Nei, ikke gjør det. Det er så jævlig flaut. Det er virkelig sterkt å være et lokalt band. Ja. Jeg tror ikke det kan være noen som har solgt så mye i distriktet, eller? Jo, jeg september 1 har solgt 10 ganger. Det er jo kanskje. Men de har et stort selskap i ryggen med masse markedsføring, men så er de jo uhyggelig bra også. De selger jo fordi de er dyktige. Har dere noen selskap i ryggen? Vi har produsenten, så pluss det er Metro-Records. Det er Terje Resnes, ja. Ja. Det er sånne som ordner opp for oss, for meg er en høy med roterhovet, så egentlig ikke. Har greia blod. Så de styrer jo litt av dette her. Hvem er det som skriver og sender og melodier hos dere? Er det noe spesielt, eller gjør dere det alle sa? Tveil Steg og Svenny som gjorde det før. Men nå har alle begynt å skrive. Nå har han begynt, og han begynt, og du har ikke skrevet noe på han. Nei, bare med på han. Og han tror jeg, men han også har begynt å skrive voldsomt. Du har jo fått litt reaksjoner på tekstene. Ja. Fra en gjeng Sandnes rektorer, blant annet. Ja. Jeg likte ikke det, de. Har de hørt dere, tror du? Jeg tror jeg. Ja. Kan du ikke det? Men sant, det er gale å banne på norsk, men banne på engelsk, det er greit da. Ja. Dere har valgt å synge på norsk, spesielt grunn til det. De fleste velger jo engelsk. Du snakker norsk. Ja, en god nok grunn til det. Ja. Men tekstene, er det noen spesiell grunn til at de er så rå og ubehøvla, som mange kaller de? Snakke sånn, ja. Det er vanskelig å skrive om ting du ikke har opplevd. Ja. Og det vi skriver om, det opplever vi. Så det
til en viss grad. Ja, ja, det jo klart noe her. Det noe vilt. Smør på flaskort, ja. Som regel så stemmer det. Based on a true story, liksom. Ja. Thank you.
noe brennevin. Ja, det ble filmet faktisk. Ja, tøff. Jeg vet ikke om du fikk det med begynnelsen også, Gavel? Ja. Dere har tenkt å gi ut et CD til, plate til, sommeren. Jeg håper at det skal gå i orden til nå. Har dere låter klare og sånt til den tid? Det er det vi jobber med nå. Vet, vi kan ikke bare gi ut noe. Det må være bra. Så hvis vi har 20 låter vel mellom, så kan vi plukke. Så nå er det mye øving, altså? Nå er det mye øving. Du får tid til å spille i år uten dem. Ja, det er i helgen, det er ingen som gidder å øve i helgen uansett. Unntatt oss. Det er søndag. Nei, ja, men søndagen, det er... Ja, ja. Det er en sånn drittipe dag i utgangspunktet. Da kan vi ikke så godt ødelegge ham litt øving. Nå kommer dere på beina. Ja, i femtiden også. Det er som regel. Liv. Ja. Ja, hvis dere skriver tekstene om oss på søndag ettermiddag, så er det kanskje ikke så rart at de handler om det de handler om. Nei, ja, du får best inspirasjon også når du... Når du er sleskitt, eller? Ja. Når du er sunn og frisk, så er det så mye annet å gjøre at du får ikke tid å sitte og skrive. Det hadde vært litt utskiftning, så vidt jeg forstod. Du var ikke med på LP-en. Nei, jeg... Hvor kom du inn i bildet? I sommer. Jeg var først lydtekniker for det. Jeg var med Terje og produserte plato. Så... Jeg hadde lyst til å bare synge og legge fra seg gitaren, så det tog bare. Ja vel, så det var ingen som forsvant, men en ny som kom til, altså. Ja. Mm. Så har vi jo Bård som vikar, mens Tom er og lærer å spille mer gitar. Ja. Ikke at jeg fatter med flinke som er, men... Ja. Jeg synes jeg har snakket om linning og tre grep og sånt, men det... Du kan litt mer når alt kommer til alt, altså. Ja, vi liker litt. Ja. Ikke helt ærlig alltid. Bare i tekstene, da. Tekstene er ærlig, men det er klart vi kan litt til, men... Nei, men viser ikke det. Ingen må vite det. Dere skjønner tegninger. Dobbelkonsert altså. Checkpoint Charlie, torsdags 6. i andre. Med California over alle som oppvarming og ingenting som hovedband. To super Sandnes-band på Stavanger-scene. Jeg håper at dere ikke lar denne sjansen gå fra dere. Nå skal jeg gi vekk 6 billetter mens vi hører på ingenting en gang til. Det kommer mer billetter til en annen konsert etterpå, men nå ring oss ingenting.
stå. Jeg får det ikke til å gå før du kommer hjem. Kanskje ta meg en tur. Kanskje ta meg en lur før jeg ser deg igjen. Jeg ligger bare her uten at jeg ser hva det er som skjer. Det er deg jeg vil ha. Vær så snill og si ja. Jeg får det ikke til, jeg prøver igjen. Klokka blir fem, men det er ikke lett. Jeg begynner å bli svett. Det kan ikke være, og jeg vet ikke så galt. Du har jo reist vekk. Langt med anglen. Nabodøra, det dreier seg om Berlin og Oslo-bandet Diving Duck, fredag 20. Der må dere også gå. Jeg kjenner ikke så enormt mye til dem. Jeg vet de er på samme selskap som Jokke og Valentinerne er. Jeg har fått fatt i en video. Jeg har ikke sett den selv. Vi ser på den nå. Dere ringer meg og får 4 billetter. We'll be right back.
Nå må dere ikke svikte disse vennlige konsertarrangørene som gjør alt for at musikklivet i Stavanger skal bli kjempebra. Dere må gå på konsertene, betale billettene. Ja, dere får jo noen av oss da, men dere andre, betal og gå. Overraskelse helt til slutt. Dere har fulgt meg gjennom hele programmet nå. Det har blitt lenge og mye priser. Den første sangen, hvem var det som spilte den ringen og skal gi vekk tre til pene band, antikvariske singler? Det er først og fremst for å opprettholde tradisjonen om at på ETV og lokale helter så gis det alltid vekk lokal musikk, men også for at dere skal bli enda mer litt glad i meg og ETV. God natt! Da er det bare å si takk for i kveld. ETV er tilbake i morgen til samme tid, det vil si klokka 7. Og vi minner igjen om at sendetidene våre er fredag klokken 19, lørdag klokken 19 og tirsdag klokken 21.30. God natt!